I dag leverte statsministerens kontor, SMK, et omfattende svar til Stortingets kontrollkomité om Sindre Finnes aksjehandel mens kona Erna Solberg var statsminister. De ansatte, altså ikke politikerne ved SMK, skriver blant annet at det ikke er deres ansvar å kontrollere om statsministerens ektefelle selger og kjøper aksjer. Grunde Almeland fra Venstre, du er saksordfører for disse habilitetssakene i kontroll- og konstitusjonskomiteen på Stortinget. Hva var det mest interessante ved det svaret dere fikk i dag, sånn som du leser det? Altså, det mest interessante er jo at det er noen veldig sånn tydelige avklaringer. Blant annet vet vi nå, som vi også for så vidt har visst tidligere, at det har vært kontakt mellom Sindre Finnes og statsministerens kontor knyttet til aksjene. Men samtidig er det jo ganske mye som statsministerens kontor ikke har visst, og statsministerens kontor ikke har papirer på. Og det gjør jo det enda tydeligere at det er Erna Solberg som sitter med alt ansvaret i denne saken, og som også må svare for alle de opplysningene som hun da burde hatt for å kunne vurdere sin egen habilitet. Er det noe av det de sier som strider mot noe av det Erna Solberg har forklart? Altså, jeg har ikke fått gått så dypt ned i detaljene og kryssjekket alle opplysningene mine, men med det forbeholdet så er det jo ingenting som er direkte i motstrid med det Erna Solberg har sagt. Men det er jo helt klart at her er det veldig mye som statsministerens kontor ikke har visst, og som de også tydelig på heller ikke har vært deres ansvar å vite, fordi det er kun en person som har hatt ansvaret for disse habilitetsbruddene, og det er Erna Solberg selv. Audun Lysbakken, du sitter i kontroll- og konstitusjonskomiteen for SV og sa i dag at aksjesaken blir stadig mer alvorlig for Erna Solberg. Hva var det ved det som kom i dag som gjorde saken mer alvorlig etter ditt syn? Det er jo det at den understreker det vi har sett gjennom flere avsløringer i det siste, nemlig at i tillegg til at det er grunn til å frykte at omfanget av habilitetsbrudd er større enn det Erna Solberg sa i første omgang, når hun pekte på det ene tilfellet i Hydro, så er det jo flere og flere ting som gir grunn til å spørre om ikke alarmen burde gått langt tidligere hos Solberg selv. Så det er jo dette bildet av at forklaringen om at det var ingenting hun kunne gjort for å komme til bunns i dette før, som er svekket, sammen med den frykten vi har for at det kan dreie seg om et større antall habilitetsbrudd. Ja, hva var det som burde, eller gjort at det burde ha ringt noen bjeller hos Erna Solberg, mener du? Nei, jeg mener jo blant annet at den informasjonen som har kommet fram gjennom de skattemeldingene som ble offentliggjort forrige uke, gir grunn til å stille spørsmål ved det. De mediehenvendelsene som er godt dokumentert i det vi har fått i dag, som har kommet opp gjennom årene knyttet til dette, og også egentlig da den første kontakten mellom SMK og Finnes knyttet til aksjer, som på en måte aldri ser ut til å ha blitt fulgt opp videre av Erna Solberg. Jeg mener at dokumentene viser at embedsverket på SMK stiller de spørsmål de må stille og skulle stille, men etter det så er det Solberg som må følge det opp selv, og det vet vi jo nå at hun da ikke gjorde. Vi har flere komitémedlemmer her. Frode Jacobsen for Arbeiderpartiet, du er også enig i at dette blir mer alvorlig. På hvilken måte? Jeg synes det fremkommer tydelig gjennom brevet fra statsministerens kontor i dag at Erna Solberg både burde og kunne gjort mer for å unngå at hun blei inhabil de 8 årene hun var statsminister. Det kommer frem at Erna Solberg blei gjort oppmerksom på at det var muligheter for at på grunn av hennes ektemann sine aktiviteter på aksjemarkedet så kunne det oppstå problemer rundt hennes habilitet. Og det ble ikke fulgt opp fra hennes side, og det er blant det vi synes er mest alvorlig her. Petter Følik, du leder kontroll- og konstitusjonskomiteen, og du sitter der for Høyre. Ikke så mye nytt, skal vi tro deg. Hvorfor? Det er et brev med mange avklaringer, og mye detaljer som er veldig nyttig for komiteen å ha i vår behandling av en alvorlig sak. Nyhetsverdien i brevet er ikke sånn voldsom. Det er ikke noe som gjør saken mer alvorlig i dag enn den var i går. Det er en veldig alvorlig sak som vi arbeider grunde med å få dokumentert, og sånn sett er brevet nyttig. Jacobsen, er du enig i det?
Jeg synes det kommer viktige avklaringer her. Blant annet så dokumenteres det at Solberg både 2013, 2014 og 2017 ble gjort oppmerksom på at blant annet eierposisjonen til hennes ektemann i Norsk Hydro burde avsedkomme at hun ble gjort mer obs på og fulgt bedre med på hva som kunne gjøre henne inhabil. Det samme gjelder også muligheten til å gå inn i egen og ektemannens selvangivelse på de punktene hvor det var naturlig. Og samtidig så er det et interessant avklaring også rundt et spørsmål fra komiteen om hvilke grenser som skal gjelde for når, hvor store eierposisjoner og hvilke anbefalinger som er gitt på det i forhold til hvor mye aksjer du skal eie før en situasjon oppstår hvor du kan bli inhabil. Og der viser svaret fra SMK at det egentlig ikke er noen nedre grenser slik Erna Solberg har gitt uttrykk for. Nei, for hun har sagt at 50 000 for eksempel eierskap, aksjer, at det er greit. Men det sier SMK at det som regel finnes ikke, eller? Ja, SMK svarer i dette brevet her at det aldri fra deres tidspunkt er gitt noen anbefaling eller en vurdering på at en slik grense finnes, så det er noe som vi er nødt til å gå videre på. Så det kan ha vært inhabil i mange flere saker da, Frølik? Nei, jeg har aldri oppfattet at hun har sagt at det er en absolutt grense på 50 000. Det må i så fall bero på en misforståelse et eller annet. Hun sa vel at det var under det, at det var beløpet som telte, og ikke prinsippet, mener jeg husker ganske ordrett at hun sa. Så vidt jeg husker, så slo hun fast at det var under, at ektemannen hadde en aksjepost under 50 000. Men hvilken rettslig betydning det skulle ha, at det skulle bety om man var inhabil eller habil, det er et veldig komplisert juridisk spørsmål. Så jeg ser ikke for meg at hun kan ha sagt noe bestandt rundt det. Men jeg er ikke her for å være noe sånn forsvarer for Erna Solberg. Det er et alvorlig case vi sitter med, og brevet inneholder mye informasjon, men jeg synes vi skal være litt ryddig rundt hva som er nytt her, og hva som ikke er nytt. Mye av det som presenteres nå som nyheter, er gammelt kjent stoff. Det kan vi gå igjennom litt punktvis, hvis vi har tid til. Almland. Altså, det som jo er nytt her er jo at det er første gang at kontrollkomiteen får disse opplysningene formelt oversendt til oss, og at Stortinget får mulighet til å faktisk gjennomgå det på en god måte. Og det jeg mener Frode Jakobsen har helt rett i, er jo at SMK her er veldig tydelig på at den beløpsgrensen som vi vet at veldig mange har operert med, ikke i realiteten eksisterer, fordi det er stor forskjell på ulike selskap. En aksjeposisjon der du har 50 000 i verdier i et selskap kan være veldig lite å si i et selskap, men kan ha veldig mye å si i et annet selskap, nettopp på grunn av at størrelsen på selskapene endrer seg. Sånn at det er en veldig nyttig avklaring også dette, som vi ikke har hatt tidligere, og i den grad også derfor er en nyhet, som er med på å danne et bilde av hvordan er utfordringene med habilitetsregelverket og måten de blir følt opp på, og det er nettopp helt i kjernen av det kontrollkomiteen skal gjøre. Vi skal sørge for å rydde opp i regelverket og rutinene for at denne type tilfeller som vi har sett alt for mange ganger i sommer, ikke skal skje igjen. Men Audun Lysbakken, i det store og det hele så har vi visst hele tiden at dette formelt er Erna Solbergs ansvar, så hvilken rolle spiller det at SMK også påpeker det samme? Det er riktig at mange av disse tingene bruddvis har vært kjent for offentligheten, men nå får altså kontrollkomiteen innblikk i en helhet som jeg mener belyser saken. Og så er det også sånn at hvis du ser dette sammen med en del av de tingene som pressen har avdekket i det siste, størrelsen på ulike aksjeposter, opplysningene som forelå i skattemeldingen, og det at SMK nå, mener jeg, på en overbevisende måte viser at embedsverket har stilt de spørsmål de burde stille, så er det altså sånn at saken har økt i alvor, fordi, punkt 1, sakens kjerne, omfang av habilitetsbrudd, det er grunn til å frykte at det kan være flere, og punkt 2, selv om det er sånn at Erna Solberg har det politiske ansvaret uansett, så har jo Høyre i måten de har presentert saken på, lagt stor vekt på at hun var lurt, ikke kunne gjøre noen ting selv. Det er i hvert fall ting i det som kommer frem nå som får meg til å finne grunn til å stille spørsmål ved om ikke alarmen burde gått tidligere. Jakobsen.
Ja, det eneste som funker nå er at Erna Solberg viser åpenhet i det brevet som vi forhåpentligvis får i kveld. Men det er nå dokumentert gjennom brevet fra SMK at på grunn av mediehenvendelser og andre henvendelser, så var det en mulighet for Erna Solberg i 2013, 2014 og 2017, og hun ble gjort oppmerksom på disse habilitetsutfordringene knyttet til hennes mann, for henne å gripe tak i det, stille spørsmål og være mer proaktiv for å unngå at hun kommer i den situasjonen som hun da har gjort. Peter Frølich, du sa du ikke skulle være noen forsvarer for Erna Solberg, og dere skal jo ikke være partipolitiske i kontrollkomiteen, men hvordan skal folk kunne stole på at ikke hver og en av dere egentlig tar sånne partitaktiske hensyn når dere behandler disse sakene? Det håper jeg kjenner igjennom i måten vi behandler saken på. Enkelt og greit. Og det, vi har forsøkt å gjøre det så grundig og objektivt som mulig, enten det gjaldt sakene med Brenna, Trettebergstuen, Ola Borten Moe, Anniken Huitfeldt, og vi gjør det samme med Erna Solberg. Det eneste jeg maner til som komiteleder er at vi viser, kan vi si at vi har et prinsipp om likebehandling, at vi ser på disse sakene med samme metodikk og rettferdighetssans i bunn. Og det synes jeg komiteen sånn stort sett har klart å holde seg til. Men nå har du stilt mange spørsmål til Erna Solberg som dere snart får svar på. Hva er du mest spent på av det dere har lurt på? Vi har jo bedt om, det er egentlig et åpent spørsmål, om hun vil redegjøre og legge frem all informasjon som er relevant for oss. Og så er det sånn i komiteen at vi stiller spørsmål på nytt hvis det er flere ting vi lurer på, og det er helt sikker på at komiteen kommer til å gjøre. Men Almeland, hva kan hun si som kan vippe saken i den ene eller andre retningen? Nei, altså det jeg er opptatt av er at vi skal få avklart de habilitetsbruddene, og da er det jo helt sentralt at Erna Solberg gir komiteen noe innsikt i omfanget av habilitetsbrudd. Gjør hun ikke det, så er det en naturlig ting vi selvfølgelig må stille oppfølgingsspørsmål om. Fordi det er helt avgjørende for å finne ut av det som er vårt hovedspørsmål. Rett og slett, hvordan har hun håndtert regelverket? Altså, hun burde ha gått gjennom nå de sakene hun har behandlet i regjering, som hun sa egentlig var helt umulig å få til, for det var så mange. Altså, Erna Solberg har vært statsminister i veldig mange år, og jeg har forståelse for at hun ikke kan gi oss en komplett liste over alle habilitetsbrudd som potensielt har vært under hennes statsministerperiode. Men vi trenger noen helt konkrete eksempler, fordi konkrete eksemplene er med på å danne et bilde av hvordan den praksisen, hvordan rutinen har vært, hvordan hun har håndtert sin habilitet. Og det er jo også det vi mangler blant annet i Anniken Huitfeldt sitt tilfelle. Der har vi heller ikke fått konkrete eksempler, og jeg mener i hvert fall veldig sterkt, og Venstre mener det, at vi trenger den type konkrete eksempler, både fra Erna Solberg og Anniken Huitfeldt, hvis vi skal klare å gjøre jobben vår. Ja, dette har jeg egentlig tenkt å spørre deg om, Frode Jacobsen. Hva for det som skjer nå med Erna Solberg, og hvordan den veien går videre, for hvordan du ser på hva som bør skje med Anniken Huitfeldt? Begge disse sakene og et par andre saker ligger jo til behandling i komiteen. Og jeg er enig med komiteleder Frølich her på at her skal komiteen gå inn i alle disse sakene med det alvor de fortjener, og stille de spørsmål både til Anniken Huitfeldt og til Erna Solberg som vi da må ha svar på. For det eneste som funker nå, for at tilliten til det politiske systemet skal gjenoppstå, som denne komiteen heldigvis er samstemt om, det er at de som har spørsmål knyttet til sin habilitet bidrar til å svare på de spørsmål som kommer, både fra oss i komiteen, men også offentligheten. Det er den eneste måten man kan gjenskape den tilliten på. Og som også skal danne grunnlag for hva som kan bli nye regler. Jeg vet at SV har foreslått at både statsråder, statssekretærer og politiske rådgiver ikke skal kunne handle med aksjer, Audun Lysbakken, men det kan vi følge opp en annen gang. Er det noe Erna Solberg kan komme med i sin redegjørelse som gjør deg mildere stemt? Ja, det er jo hvis hun kan sannsynliggjøre at omfanget av habilitetsbrudd er såpass begrenset som det kunne se ut til når hun la dette fram første gang. Det er det som er kjernespørsmålet. Det er det jeg har forståelse for at både Solberg og også Anniken Huitfeldt, som du etterspør, synes det er vanskelig å gi komiteen en uttømmende liste. Men det trenger ikke vi. Vi trenger en god vurdering av omfanget av habilitetsbrudd. Og det håper jeg er mulig å gi, selv om det ikke er mulig å gå gjennom alt. Snart får dere altså masse lesestoff. Takk skal dere ha alle fire. Grunde Almeland fra Venstre, Peter Frølich fra Høyre, Audun Lysbakken fra Venstre og Frode Jacobsen fra Arbeiderpartiet.